film hvordan jeg lager Bounty. Det er kanskje ikke helt en sånn sommergreie, men jeg føler allikevel at det er en sånn helårsgreie, noe du kan kose deg med absolutt hele tiden. Og noe som er kjempefint å servere gjester, når vi kommer på besøk. Så jeg synes det er en fin ting å bare ha i kjøleskapet. Ja, kanskje akkurat på sommeren, for da kan jo folk stikke litt innom nå da. Det her er jo en oppskrift som jeg delte i kokeboka mi. Eller livsstilsboka mi da, som jeg ga ut for ganske mange år siden. Den ble gitt ut i 2012. Den finnes fortsatt i enkelte bokhandlere, tror jeg. Men den har fått nytt cover siden det coveret her. Jeg synes jo det coveret her er absolutt det fineste da, for det er litt sånn coffee table-ish. Og den er jo veldig, veldig jente. Men jeg skal ikke snakke om det nå. Jeg vil bare si fra at oppskriften står også her. Bortsett fra det, så er grunnen til at jeg ønsker å vise dere det her på video, rett og slett fordi jeg har fått så mange spørsmål om akkurat denne oppskriften. For det virker som at ikke alle får det til så enkelt som det ser ut som i boka da. Så jeg tenkte at jeg skulle vise at det faktisk er så enkelt. Så da håper jeg det følger godt med, og at du får det til når du skal prøve deg på kjøkkenet selv. Til ca. 30 biter så trenger du 1 dl fikrin. Du trenger 50 gram kokosfett. 1 dl krempløte. 1 dl kokosmelk, 200 gram revet kokos og 100 gram mørk sjokolade. For å få bitene så pene som mulig, så anbefaler jeg å bruke en formatslag. Dette er en silikonform som jeg er veldig glad i å bruke. Den er fra Panduro, og ja, den gir hjerteform og gantebiter. Men du trenger ikke å bruke silikonform, du kan også bare lage vanlige bounty-biter, akkurat sånn som sjokolade ser ut, med fingrene selv etterpå. Det er egentlig ikke noe vanskelig for deg, det er ganske enkelt å jobbe med. Men det blir absolutt pene hvis du bruker en silikonform. Det første du gjør er å måle opp 50 gram kokosfett. Og det skal da smelte i skjelen sammen med 1 dl sukkerin. Her kan du egentlig bare røre helt til sukkerinen er ganske oppløst, og blandingen er helt flytende og ganske glatt. Når sukkerinen har løst seg sånn greit opp i kokosfettet, så kan du tilsette kokosmelk. Og fløte. Deretter skal det bare blandes godt til det blir en sånn glatt masse. Når alt er blandet godt, så kan du tilsette 200 gram revet kokos. Så er det bare å blande videre. Når røret er godt blandet, så kan du bruke en teskje og fylle silikonformen med røret. Og etter at du har fylt alle sammen, så skal formen inn i fryseren, eller i kjøleskapet da, i en time. Bruker du fryser, så holder du med en halvtime. Nå har de stått en time eller mer i kjøleskapet. Det gjør egentlig ikke noe at de står enda litt mer. Du må bare skikke de litt underveis. Det er ganske viktig at de har blitt såpass stive at du kan presse de ut uten at de faller fra hverandre. Og så er det lurt å ha et redskapsslag som er enkelt å holde i, sånn at du kan dyppe det i sjokolade.
Jeg vet, jeg sa tidligere at jeg skulle bruke 100 gram sjokolade, men jeg har faktisk brukt to plater. Jeg synes det er litt greit å ha mye å jobbe med. Og her har jeg egentlig bare smeltet sjokoladen over vannbad. Så jeg har brukt to skjeler. Ja, og så er det egentlig bare å dippe i vei og la den renne seg litt. Sånn, og så er det lurt å legge dem på bakpapir da, på et annet sjokolade. Sette seg fast når de har blitt stiv i kjøleskapet. Etter kjøleskapet, etter 20 minutter, kanskje mer, så ser de sånn ut. Ganske fine. Og da er det egentlig bare å spise og kose deg. Så håper jeg at du prøver hjemme, og at du får det til like enkelt som jeg gjorde nå. Takk for at du så på. Ha det!